Og det jo kanskje en grunn til at du trener så mye som du gjør, og innenfor triathlonet. Ja, jeg skal delta på Norseman, og etter jeg ga med fotballen så sleit jeg å vite hva jeg skulle gjøre, og så begynte jeg så vidt med triathlon, og så er jo kona mi også veldig investert i det jeg driver med. Mm. Og så var det TV-aksjonen auksjonerte ut en billett til Norseman, mm. og kona mi auksjonerte også ut en sånn treningsøkt der, så hun var liksom inne på de sidene og fant den billetten da. Og så jo hun også veldig konkurransemenneske, så da, og visste at Norseman er liksom, det var jo, vi hadde jo snakket om det før, det er liksom ja, juvelen i hvert fall i sånn, for nordmenn da, hvis du skal være med i triathlon, så er det den som er høyest oppe. Mm. Og så begynte budrunden da, og da klikket jo bare det instinktet inn og sier Gina at den billetten den skulle vi ha. Yeah. Og så gikk det også til en veldig god sak da. Da ble plutselig ting litt mer alvorlig, men jeg bare skulle liksom ta en litt sånn rolig tilnærming til triathlon. Og så, ja. Rett på.